Og evne tjåkne morgon til nemlig at dette heila jant. God heila jante. Jeg kan heve jøkne så røyna. Han tås god feiren. Så han tås så vi senast vik god sonen Jesus. Og i det så evne god heila jant. Jeg må lykke lese noen vers fra Johannes kapittel 14. Bare lykke som vi leier inn til dette settende møte. Her sier Jesus at det hans søster røva til lærersvennerne, og så sier han aktivt i vers 15, «Elsker de meg, så halte på mine. Og jeg skal be av feiren, og han skal gjøre til en annan talsmann av være tjatikken og i atler ævr. Ante sannleggans som heimren ikke kan få. Så han ser han ikke, og kjenner han ikke. Men ti kjenner han, til han være tjatikken og skal være uitikken. Jeg skal ikke lete at dere ferdigliser etter jeg kommer til dere. Fantastisk vers. Så lett dere minnes til at han tja dere alltid. Herre Jesus, takk for det at vi har det framgjøraten høyre heklingen, hekla nir akon, men korsen ikke rek akon. Takk for det at det gaver kommer fra her. Takk for det at det vi kunne sitte her i morgen reisende bare at du har givet og kunne lov i det. Og jeg takk for det ante for det at hver andadrotter og hver hjerteslotter og i min liv en avhaldende gave fra her. Hvis du tog andat til en atter, så har jeg alt liv givet at eksistere. Og vi takk derfor at vi kunne være mynt da at alt i akkurat livet en gave. Og vi ber det her om at du vil hjelpe oss at være mennesker som takksom. Takksom for livet. Takksom for møveleikene kunne få til arbeids. Møveleikene kunne samskifte vi andre mennesker og ha samfunnet vi kan annan og alt som vi gjør. Be det her om at du vil bjerge oss fra å bli mennesker som bare halder at alt bare kommer av seg selv og alt lykke mye. Men at vi virkelig lærer å sette pryse på livet og pryse på hver annan. Andre mennesker her som du leier i nøkere liv. Vi ber her om at maten vi er på i fri øre mennesker skal ikke være skiende, men skal være oppbyggende på alle måter her. Takk for at det er tøyt vers hva det andre i okken. Ikke skie okken, men at gjøre okken liv og liv i iverflå. Takk for. Og i Jesu navn. Amen. Jeg begynner etter det som jeg har begynt hese boer, talene som har langt har vært. Og til dette at bare vi prøver å sette året for og god så har man langt gjort sånn året. Men god eisende nøyrykker, og han gjever okken og løyver okken å få innlitt i hver han Det det hele anden vi for at ta oss om. Og jeg kom at huske om en søve som les en affær om en indianere som bor inne i mainland i Amerika, og for første fer fikk han møveleikene å gjøre en affær ut av Vesterfrontene i Amerika. Og han kommer ut av Vesterfrontene, og han ser store stillhavet framfor seg. Og han fullkomlig bergtidsen av hessen haven som han ser, og han fullkomlig tidsen av bolig av støttene av hessen haven. Han var jo bare venner vi, altså jo eier, eller årstreimer og vatten og slukt, som hei en enda hinne mine. Men det var først og fremst hukte i havet, og så ikke i rom. Og det veldig havet, som så omedelig størst, og så omedelig djupt, og hever så omedelig makt. Og nå sier jeg, hva skal jeg gjøre for det, at på omkring måte, at jeg kommer hjemme til stammene som at jeg viser dem en heve. Så han får en liten bottla,
Og han fyller bottlen vi sjekkve. Og han ser ikke for at bottlen var innsikt av så leis at ikke av sjekkven og fyrer ut. Og så kommer han hjem i stammene, og så kallar han øll sammen, og så sier han, jeg har sett stittel her. Nå er det som har vist til hvordan størst det Og han teker bottlen fram, og han viser dem stittel her. Så følger jeg til det. Man viser det hvordan stor heilanten Og så teker man en liten bottlen fram, og man hever 25 minutter at røyne, at lysa for heilanten og hvordan stor han og hvordan måttmykkel han og hvordan underfodler han at fylkjas vi. Men det gåa, og monerne av akkurat i det, og søvende vi, indianerne han, at, ja, men, tid var særstittelig her. Tid var opplevd hele andan. Tid var kjent av noe til egna løyve. Og jeg var i det at omkring som ennå ikke kjenner hele andan, at en stykker tøster skal være skapt ut her, at jeg vil oppleve hatt her. Jeg vil oppleve god nær i min løyve, og at god verlig, og at han ikke bare en teori som vi bare tåser om, men at løyve tjåken ikke avspekler at vi nomen av gode. Og det største prekk for fire er god til. Onker sier så at største prekk for fire er god til og kristen folk. Og det største motprekk for fire er god til og kristen folk. Alt dette hvordan vi lever okkara liv. Hele anden tørrfører at lysa. Og tog det et år som er mest brukt hele andan i skriften om det og gamle og nødvendig som hever vi vind å gjøre. Og hebraisk år ruach. Det lever nok så hele andans litt. Det lever som tar 40 meter sekunder og 18 reker beint da. Ruach. Og jeg husker om at vi var nere nødvendig Stikken kjaken nere, og vesteratten leika ja, så du falt byggbyggen når det så leis. Det er en liten smakker av til hebraiske årene ruach. Det hever beinleis vi kraftene av vindet å gjøre, ta og videre rakt av dem. Og vi vet om folk som kordumkott, eller tidsen av vinden, og så leis er jeg vidt eisende, vi tidsen av vinden. Det greske året pneuma, og det at være pneumatisk, og det noe som har vi luft å gjøre eisene. Det har vi vind og vi luft og vi lufttrust å gjøre. Og det en av måtene som skriften røyner at lysa gode på, så vi kunne skilja det noenlunde. Det at det som vi føler at det som rundt vind av ene til ørensle en mynd av at hele anden alle tøyene her og alle tøyene til stier rundt om okken og i okken og alle steder her som vi kommer. Her hele anden til stier. Jesus sier vi Nicodemus så leist han regner at her var en intellektuell diskusjon ved Jesus, så sier Jesus han beina på plass vi sier så leist vinteren blæser her han vil og du høyrer sove men du veist ikke hver han kommer og du veist ikke hver han fer og så vi en kvarjon og føtter av antannen. Og det som Jesus sier her på en det at ta i vidt stande ute og vi føler at vinteren kommer omkring herfra. Men vi vet ikke akkurat ferna tja tøy vinteren som reker med akkurat hver han kommet. Jeg vet bare at nå det raksra vinteren, men hver han være og hver han fer tar han rakt med, vet jeg ikke. Jeg styrer det ikke. Og så vi hele anden neisene. Knapplega, så hele anden her, og jeg føler at det styrer min liv, men jeg vet ikke hva han er åren. Og hva liv han er ved åren, og jeg vet ikke hva han fer, at han er noe vi med, til hele anden ferast, at han tøyner på handa maten, som vinteren livande,
og i okkara atmosfære. Det er akkurat som tannmenten som Bibelen røyner å gjøre oss for at vi skal skilja et lysende bedre hver og i hele anden Så, her man ho jeg sier, ok, betyder det her så at vi kjenner jo vel feiren, det kan vi beinleis relatera til. Vi kjenner eisne sonen, han vær som vit, og han likam og alt det der, men hele anden til meira, det var ikke fædrøyen. Det så bare en kraft som gonger ut fra gode, eller annen styrke som spryger ut fra gode, og Bibelen lærer pura greit her på en, at av samme hatt som feiren en personer, og av samme hatt som soneren en personer, så hele anden eisen en personer. Han ikke bare en avvarskan, han ikke bare en kraft som kommer ut fra gode, han en personer som to og kunne heva samfellet vi. Og som djupt avhover og i tynnen og munnen livet. Så, la meg lukke lese hese løsningene som vi har som sankomma hele anden, nå tar vi gengur til grunnlæren her. Vi sier såleis, hele anden hever samme mått og samme dård som feiren og soneren. Og han en personer, en så teir personer. Tema som han sier ham, middel anna at samføra heimen synd, rattvise og dom. Han teger bosted i heimen som kommer til trygg av Jesus. Han innsiklar hin tryggvande og veiter kraft at liva andalega livet, at skilja skriftene og andalega sannleikar. Han gjevur ein tryggvande andalega gaver og hjelper honom til henne at bruka det eller nøyta det Som tryggvande innskjer vi daglig at liva i lasle og i fytling hele andans. Altså, jeg var lett av hele andan og lette han være at han personen som styrer okkara livet. Det det som vi innskjer at gjøre som sankomma. Men for jeg kunne løyve hånden å gjøre det, så må vi få syndra innleden i hvor hele anden Og les altså versene fra Johannes kapittel 16. Da Jesus sier så, men ta og i talsmæveren kjemer, skal jeg sende til kun fra færen og anta sannleikans, som utgonger fra færen, han skal vittna meg. Talsmæveren. En talsmæver en personer som omboar en annan. Og til akkurat som hele anden, og i det ui okkon og i middelen okkara for at omboa fyrir okkon hver ui gode og fyrir at åpna okkara eie fyrir at sutja hver ui god færen og at skilja hver ui god soner og at skilja hver ui god heilige anden Bibelen brukar imiska mynter at se at anna enn vinter. Ein mynd doan. Da Jesus var døpter, og han kom opp på vattnen, så leser vi om at en doa kom ned av himmelen og kvullte iver honom. Det mynd av at hele andans nærvær var vi Jesus ta og han byrja sina tjeneste. En annen mynd faktisk en kapa, klæger. Det en mynden av at det et menneske som sender nok så nætje, og en kommer vi en sånn kappe, og legger det ham, som gjør til at han vil dekke av oss. Og til en mynden av hele anden, at hele anden akkurat verja, han okken og helter okken. En annen mynd olja, eller salving. I gamle døven tar man salva en kong eller en prest, så var olja helt nere i høtti av honom, og det rann nere til anledningen og nere av bonan, og det var en symbol i vår, at henne oljan gjevet her myndeleikan at trakke inn i tjenestene, som du nå hever fyrir framman til den mynden. Alle andre vil reisende sammen vi eld, at elder ikke kan stande imot elden. En annen mynd vatten, at hele anden vil mynda vi vatten, som og oarstreimar, som flåter iver alt.
Og en annen mynd som er som så utrolig bøker, til det at han et innsikle. Han setter sitt framerke inn i til livet til de personene som gjør sitt liv til Jesus. Han okkar innsikle at han skal ta oss alle veien hjem til himmelen. Så, jeg hadde for å gjøre dere teoretiske forklaringer om hvor Hellige Anden er. Og tega noen døme fram til tøyene så stort. For det første, så en av høvestjenestene til Hellige Anden, og det. Og han gjør det just her i morgen. Og han gjør det alle som er om morgen, til at han samfører heimen. Heimen her at han samfører alle mennesker som født og hese gjør, om synd, rettvise og dom. Til et av det første som han gjør. Til å se det samme som at Hellige Andans versk i heimen det at vise okkur menneskene at vi atskilt fra gode vegna synd. Og jeg vet at negar sankummer og negar kyrkjer har trobult vi at nevne ordet synd. Men Bibelen tåsar om synd som negar som har øylagt okra samfellet vi god og har separeret okkur fra gode. Og Hellige Andans virke at vise heimen og hettar at det nega ui okra livet som har skilt okkur fra gode og innskje dre okkur atter inn i samfellet vi god. Jesus gjør det mulig av krossen og Hellige Anden han som peikar av krossen og drever okkur mennesker til krossen. Og han samfører heimen om rattvisen. Det til at god fullkomne rattviser og han skal døme en og kvann pura rattvist. Men ikke bare til han samfører heimen eisne om at god vil gjeva til her sutt rattvis. Han vil gjera til rattvisan. Det som Hellige Andans versk i det gjør i okken. Og han samfører heimen om dom. Til eisne en dobbelttutninger ut høy. Og til at ein dæver kommer ta i domer som i den heim. Men hin tøtningen han at han samfører heimen eisne om at domeren langt tidsen og fra Golgata. Tøyn domer. Så gjør det. Hellige Andans versk at dri okken alle tøyene til Jesus. At samfører okken om synd, samfører okken om rattvise gods, at samfører okken om at domer kommer en dag, men eisne samfører okken om at til løsene på seg syndene, rattvise vært her given, og domeren langt betalt fra Golgata. Til et av det som Hellige Anden gjør ui okkara heime ui det. Et annet som Hellige Anden gjør, til det at han gjør okken gaver. Andalige gaver. Alt det som to doa vel. Alt det tingene som vi gjør daglig gaver fra gode. Som gaver som finnes som tid finnes vøkke gaver. Det naturlige gaver som vi født vi, men det eisne gaver fra gode. Så gjerne kommer Hellige Anden og gjør til en andelig dimensjon og nødja gaver som han gjør og kan ta vid komme til trygg av Jesus Kristus. Vi tror for at hjelpåkene bruker til å sikne andre mennesker vi. Var det sikne jeg av tonleisen i det? Naturliga gaver som noen mennesker født vi bruka, men til en annen dimensjon i vårt som vi brukt her det, tog jeg til menneskene som gjør det, ville gjøre det for ære Herren. Og tog vi det til en andelig sikning inn i okkara liv. Her anden gjør okken gaver er sikna kvann annan vi. Et annet som her anden gjør, og til noe som jeg vil oppleve øyne nære min liv, til det at han leder opp skriftene for mennesker. Jeg levde nekve år i et liv hver jeg ikke samfunnet hei vi herren. Jeg var en barsker, unger, maver, som hei nekve jeg ber på å stryes for i løgnen, og for meg var bibellester bare noe som jeg har lært å gjøre det, og jeg leser bare Bibelen som om at finneseslet, når jeg lyser sin det, og så videre. Men det sier meg ikke. Men det kommer en tid i min liv, hver Gud kattler meg øyelig størst. Så mye størst at jeg og en øyelig radikalan hatt gav mitt liv atter til Jesus. Jeg måtte asane at jeg lever mitt liv fullkomlig for meg selv, og jeg husker bare om meg selv.
Og Herre visste meg han da sannleggen i mitt liv, og fikk meg at brøytast, såleis at jeg bestemmer meg til at Gud må slippe frem etter min liv i atter. Gud må slippe inn i mitt liv i atter. Og et av de tingene som hendte, bortsett fra at jeg fikk unna i stedet av det. Det var fantastisk. Men et av det som hendte i min liv at det var det at det hendte når jeg åpnet i Bibelen. Knapplig, så jeg vet ikke, hvis jeg gjør en film om det, så er det sånn at hvis Steven Spielberg gjør en film om det, så hørte bokstavene og alt det her kom jo opp ur Bibelen og i meg. Og det er det som jeg begynner å oppleve. Jeg knapt at jeg åpner i skriftene, at så er det som om at det var blitt livande for meg. Og sannleggende ur skriften loper opp til min og åpenbærer og for god vær for meg. Jeg har ikke mistet det. Og ta i åpne skriften der, så er det som om at det ikke vær åpnes for meg. Det føles som om at Heilanten har givet mer gaven av kjærlig her, og han åpenbærer for meg hese sannleggene. For Heilanten giver øren gaver, men til tog jeg sier det så personlig for meg. At oppleve at jeg er så omedelig rukt i munnen livet. Et annet som Heilanten gjør, det er at ta og to kommer til trygg av Jesus Kristus. Og to gjør et liv til han. Og om du er styr det, og du har hørt atter og atter at Jesus stod for til av krossen og gjør et liv til han. Og det fer bare fram vi. På lust etter det ene for et sett. Jesus stod for til av krossen. Og han gav sitt liv for til. For jeg synden som separerer til fra gode kan være flott borster og du kan komme ned samfunnet ved ham få hans rettvis at du har retter i for gode det er tøyt til det det er bare å si takk Jesus er trygg for tusen du sier og vi tar ikke mot tar du gjerst her så fer en even naturlig hending fram i tøyn livet, som Bibelen kallar for en nødføying. Et andalet liv er født. Du blir et nytt menneske som god nå har sett så stempel av. Det er stempel i Heilanten. Innsikle. En av tjene som er Heilanten er å sørge for at bror Kristus kommer hjem til brukkommen. Bibelen brukar til myndene om folk som er kommet til trygg av Jesus Kristus. Du er nå bror Kristus er en tid menn, eller vid menn. Vi er en bror. Vi hører en bruk komme til, han er det Jesus Kristus. Broren gjør seg klare. Jeg møter som en bruk komme. Hele anden er vi ute i versen. Han vaskar okkun ui vattenbanen ui åren og han rensar okkun for hverjar rukke og hverjar plette som er okkar livet og gjer okkun fullkomlig klar til at møte okkar brukkomme. Jeg minnes og jeg gløy meg angang den dagen da jeg under er giftest. Det var bare så fantastisk. Og så da horen er åpnast nere i Ebenezer og jeg stilte meg fram. Jeg så ikke jeg ser kvinna komme inn. Altså, hun er vært tja frisør og alt det der. Jeg hadde henne for klokken 5 om morgenen. Nei, hva? Ikke så tullig, men ordentlig tullig. Og at disse damene rundt om henne hadde sykt fyrir at hver rukka og hver pletter og alt det her som er nå suttje, som ikke så ta, blir pura vel dekka og gømt og alt det der. Og hun kommer inn ved pappasønnen. Tror på det at hun maskerer så kjøtt til meg at hun er Arne hvis jeg er. Men til løtene ta og jeg slapp oppleve henne komme, være en løte som sitter i meg. Til hun er gjort seg klar. Det er den prosessen som vi er i bein nå. Vi er gjort klar av hele andan, tror at han er okkara pape, må skal bruke til myndene,
til kvinner som har pappa som kan leie seg inn, som en dag skal trakke inn og horan er ferdig opp. Og skal tega hele andan under armen, broren, og han skal genge inn ved henne. Utan plett, utan rukke, utan neka slukt. Fullkomlig renseie. Og i honom, man skal leie henne fram til brukeren. Og til huksar, og vi huksar, hvordan kan det bære til da jeg husker om hvordan mitt liv ser ut nå, og alle tingene som gjør gale, og alt det som har gjort i livet som har valgt ørens sorg og så videre. Og Sverige er nøye. Til Sverige. Nøye Guds inne til liv, lukka mye hver du erst, lukka mye hver du kommer fra, lukka mye hver du hentet til livet. Hvis du har givet et liv til Jesus, så skal den dæveren komme at du er fullkomlig rein og reiner. Fullkomlig. Og alle de tingene som vi har gjort skreft, og det som vi har brått i så videre, skal være rensa borster til at Jesus tog det opp av krossen. Og hadde anden gjør til klaren og med klaren. Jeg møter honom enn det er anleit til anleit. Til hele andens oppgave å gjøre det og i tøynen om en liv. Det er fantastisk. Hvor renner du undan? Hvor renner du undan hele anden til livet til han? Nemmer vi og peker av ting som er skreiv. Det er ikke her som peikefingeren at han fordømer det. Det er som peikefingeren sier, kom her, kan jeg bare rense det her reisende? Og han kommer inn i okra liv og renser mer og mer. Sti for sti, år for år, rensar heilanten okkon meir og meir, og gjør okkon meir og meir bygven å møte Jesus en dag. Han er ikke det i tunn liv. Og det er så øyla gjerande litt. Det er ikke ivedrivet ut i. Det er ikke det at man skal først synge lovsang i 5 minutter for å komme inn i en sånn atmosfære av at nå er alt så fantastisk. Det er eisende manamorgen, 5 manamorgen, ta i little budget, little didn't shot der hever kukka i kukkeblauna, og ta stinker av hundan til, eller til å glemme det at bussa tenn, og du skulle arbeide, eller hva det som skal være. Hele anden er vi i okkar gerande steg, og det er en vanlig samtale som Jenes mynte okkar av 4 møten, som er vi god kvann det. Jeg ønsker at høyre tønner rødt, og jeg ønsker å være letter av det her. Det er det som Herren ønsker i akkurat liv. Så hugsa det som jeg nå må enda. Vi har tatt som tro endene. Vi har tatt som god feiren, vi har tatt som god sonen, og vi har tatt som god heilandan. God feiren kjever ter gavene at liva. Det lærte du den første dagen. Gavene at liva og å kunne eta og drekka og eksistere i heimen er en gava for god inn i tutt liv. Og ta i suttje til er mitt liv ikke farfangt. Men det er ikke mening. Men husk det så at god har sagt livet til fullnær. Så trakker Jesus inn i atmosfærene og inn i tilværende akkurat livet, og han sier, mer er givet alt valgt og hemmelig å gjøre færtøy. Så vi gav henne fra færene, og vi autoriteten og tja sonen, som har alt valgt og hemmelig å gjøre, kan du trakke ut. Men så kommer hele handen og sier, forresten, God færgen har givet der liv i at liva, God sonen har givet der myndelegene liv til liv, jeg skal gjøre til kraften av livet til liv. Og Jesus sier at de skulle få kraft, ta i hele anden kommer, og de skulle være vittnemøyne i Apostelsøyne 1:8. Så vi har finnet livet, vi har finnet myndeleikene, og vi har finnet kraften i økken. Alle av oss som trykker på Jesus Kristus, heva det. Vi då bare sitter trakken ut det. Og året for kraft av greskon er året dynamis. Til her henne vi har året dynamitt. Men det betyr ikke at her som vi kommer, her blir fruktelig rådgjøse rundt om her som vi kommer. Det er ikke det som det betyr. Men tjattene av åren dynamis er dette, at du først inn i tjattene av en objekt.
og du bryter til objektet innanfra og utetter. Ting tog vi borra nyer i kletter, og så kører vi dynamitten nyer her, og så og tar vi bråd innanfra og utetter. Så tog vi må legge dekk og alt det her om man iver, for at gråd rådges ikke være med alt grannaleg. Trobeleisen er bare at vi drøyner så øyelig ofte at livet og andre av liv utan dynamis, utan heilig andans kraft. Og Zacharias profeter i kapittel 4, vers 6 sier at det er ikke vi kraft, og det er ikke vi styrke, at du kan skjere nærmere som helst i Guds rydtje, det er vi heilig andan. Så hvis vi bruker myndene av sprøntjater, vi kunne fære vi brekkaren, og vi kunne prøve alle mulige ting at berge nere hettle, men vi bråta brekkar at han er brekkar, brøyd at han er brøyd, eller hva det som skal være, tog at hettland er for sterk til at brekkaren kan gjøre at det er dynamitt må til. Og så er det så mengande i okkar andal av livet at vi røyna vi okkar egne styrke at hevan og avvirskan av livet som menneske og vi differensierer i hvor ikke hender tog at et andalit liv kan bæra livast via andans kraft. Og en andalit avvirskan kan bæra heva avvirskan via andans avvirskan. Og til tog er det at han sier du måste inn i tjattnena, det som du ikke for sjølver, men du ber til hele andan om å gjøre til vers 21 personer, så han kan fære inn i tjattnena av en menneske og brøyta det innanfra og utetter. Og ikke røyne at leda kom pent ui og alt det her forskjellige som vi røyne gjøre. Du veist, ganger i Bibelen under hånd og alt det her. Det er ikke kraftandans. Det er religiøsiteter som vi drøyner å gjøre utenfra. Og utan at hele anden kommer innanfra og bryter det som bare hele anden og god kan bråta. Og det er det som binder oss, synden som binder oss. Så vi er ønsken brøyting i livet til oss. Det kan være akkurat småvis utvarselsbrøytinger enn at vi, men ønsken verlig brøyting. Og det er kraften av to og er finnes. Og i til løtene hele anden tog bostad ut her og mer. Da du tror jeg Jesus fikk myndeleikene som han har givet her og fikk kraftene som han har givet her inn i søtt til et tøyt liv. Du hever det. Jeg hadde måneden av okkon og indianerne, for å si det. Indianerne skulle være hjem og sa, kom, jeg kjenner veien ut av Vestersøyene. Kom inn med sutt stille havet og leip av blåmann og svim i haven og oppliva det. Det er det som vi haver. Hele anden kan ikke bare køres i en bottla og si, heter hele anden. Vi må si, kom og oppliv hele anden. Kom og leip og tøy og svim i sin andans heve som er fullkomlig og avmarska kvann det og i tøyne livet. Det er det som Herren innskjør for meg og ter. Og vi først, så gjør hele anden til så leis, at vi først så viser han seg for jokken. Jeg vet ikke hva det tok som meg, om det halvda det er med som genja skutsen og dagen, og så fruktelig antall og alt det der. Glem det. Jeg skal eisen det. Gjøre alle tingene som vi alle gjør. Jeg er ikke antallig nækere av åkken inn i herbeint. Jeg er ganske myndelt menneske. Så jeg genja ikke skutsen kvann det. Til nekve dier og viker og manna i hver skal jeg ikke føle nega særligt even naturligt i min liv. Akkurat som vi dør til ånder. Men først så sier hele anden ikke hei, jeg er her. Jeg vil gjøre en liten anmenning om at jeg er til stier. Han gjør det på sånne stuttlige måter. En måte er som han gjør at skriften blir livande for meg, men om jeg hadde en fantastisk oppleving sammen.
Hver Heilig Anden kom iver okkom berg og en helt særlig hatt. Og det var av Peterstorgen i Rom av alle større evangeliemedlen. Vi lurte av etter til nødja pavan som hei sånne første røve at han ble innsett i paven av Petersplassen. 230.000 folk var her. Og det gikk fyrir seg av italienskon. Vi skilte ikke et år av det som var sagt. Og vi helt om hva annan, og i så store mannavennene, og vi skjedde godt. Det kan godt være at nek folk har alle mulige meninger om beipava og alt det her. Men det er man skal ikke til at du er som vinteren som kommer og først akkurat her som du vil, og du er før for å være her i det eisene. Vi skiljer ikke til som vi har sagt. Men vi vil ikke oppleve det. Og i tog løten kommer en stor flokker, og jeg mener en stor flokker av kviton dikvon flikkvande i Petersplass. Og han sveimar i Petersplassen, og så og under sier wow, takk Gud. Tror jeg vi kjente i akkurat anda at her samsvarer vi anda. Forresten, det er jeg sender lykka en flokk av kviton dikven i plass, og så vekk etter. Kjør så vel til dikken. Og vi var her, og vi kunne prysa herren om vi en hinne messa og alt mulig. Hva det er så en frigera. Men vi gjør det akkurat hatt, som vi er vanlig. Og det var en fantastisk oppleving for oss. Et annet som vi også om Arne Gjevest, og til dette er at og i mine søve så har vi øyelig ofte haft hoven at blæka alt fra meg og at bli en basker unge mever. Men til et eller annet og i mine søve som jeg ikke alltid er god hever leit mennesker innen mitt liv som alle togene har haft til overskande av meg at halda meg på akkurat måte intakten. Så at det ikke blir et menneskeliv som bare blir spilt bort. Og jeg tykker hele anden arbeid eisen så i tikkerlivet, at han sender til røtte folkene av rettere tog å komme inn i sitt liv og bare halde om det, eller oppmuntre det, eller si at det som det er bruk for å høre bant til løtene. Det er ikke til vildarligt. Det er Guds ande som er vi til at leia sånne broer heim, og han har lova brukar honom at han skal leia sina bror heim, og han hever ikke glemt meklen. Onkan. Måtte være så at, som vi får heim i det, og hessa vikene, at vi byrjar bli mer bevisst om hele andan i okkur livet som bor i okkur, og som talar til tøyen om vi, og som peikar av tørver som om okkur, at røkka ut til andre, at sikna andre mennesker. Så praktisk er andalig liv. Til det som Gud innskjer og i munnen og tøynen liv. Til å be sammen. Herre Jesus, takk for at vi der kunne synge om og tale om Herre Antan. Og jeg ber deg Herre om at du hjelper oss at komme på uristen her at man skal inn i en eller æra kjenslestøve for å oppleve det. Men at det er purast av ut i vanlige gjeranstenen, og så er vi først teker du okken og signar okken av sæljan hatt, og gliast om det. Og her jeg beder jo herre om at vi som er i her det, skulle kunne fra steater, kvillan du i hesson, at vi tar en feir i himmelen, som er utgivet okken livet og sier liv det. Vi tar Jesus Kristus, som hever myndelagan av himmelen og gjør, og i sønne myndelagan sier han vi okken fær. Fær og livløyve for meg. Og vi takkar deg for hele andan, som
i okon og gjør okon kraften. Jeg kunne gjøre et versk i dagligdelen, men jeg videre åpen for at bare hele anden kan velge gjøre det sånne brøydingene. Og tog bevet her om at det vanlige gjerneslige som vi gjør i det, at du skal hese vikene vise okon en spilte nødvendig dimensjon av det som vi gjør. Vi gjør et eller annet fantastisk og gjør noen mun gjerne sted som vi tar. Prøys og ære ditt navn. Og i Jesus navn. Amen. Amen. Til så vel tonleggere, sangere. Da vi kan synge en sang til endan. Og som vi var mynt av fyrre møtene, så var det folk her beint. Nå med å synge sørste sangen og 18 år, at om til nægger som ønsker en samtale, om det nægger som ønsker at bia sammen av jankron, eller være bien fyren, så er det hjertelig velkommen til. Vi ønsker virkelig at vi kunne være en familie, og vi kunne bia for kornøren, og lette hver annan framfor Herren, lykke mye hva det er i livet, være godt og langt, til vi kunne bare være vi og lode lykke kornøren. Det ønsker vi. Jeg gjør. Så her er en fantastisk vike. Herren signe dere. Takk for det.